Hei, i dag er det verdens håndhygienedag. For oss som er helsearbeidere, så er håndhygiene en viktig del av hverdagen. Det kan utføres både med håndsprit og håndsåpe og vann. Håndvask med vann, da venter du til vannet er varmt. Og så skal du vaske hendene lenger enn du tror. Håndhygiene med sprit. Da er det viktig å få nok sprit. Vaske godt i alle kriker og kroker. Ikke glemme tomlene, og heller ikke glemme håndleddene. Ja, 5. mai det er verdens håndhygienedag, og det passer veldig godt i den situasjonen vi nå er i. God håndhygiene, det er kjempeviktig, det vet jeg, det vet du. Og grunnen til at håndhygiene er så viktig, det er at det unngår spredning av smitte. Det har denne koronaepidemien lært oss, og vi ser blant annet at antall innlagte pasienter på barneavdelinga med infeksjonssykdommer har gått drastisk ned fordi folk har blitt flinkere til å vaske hendene. Det viktigste med håndhygiene, det er at man ikke bruker ringer. Selv om jeg skal gifte meg i sommer, så har jeg altså tatt av ringen. God håndhygiene, det forutsetter at du bruker rikelig med sprit. Har du ikke sprit, så går det også an å vaske hendene. Det er faktisk like effektivt, i hvert fall nesten like effektivt som håndsprit. Spriten skal tørke på hendene, og den skal vare i 20 sekunder. Direktøren skal gifte seg! Gratulerer!